spørsmål om jeg kunne vise fram treningsrommet mitt, og det kan jeg selvfølgelig. Jeg har gjort det I blogginnlegg et par ganger før, med bilder, så da tenkte jeg at, hei, at jeg skulle ta en liten video gjennomgang denne gangen her, og vise fram treningsrommet mitt, og det jeg liker best med det. Det som best at hunder kan få være med på trening, og så barn. Fungerer veldig greit når man småbarnsmamma og hundemamma, for den slags skyld. Så det cirka 25 kvadrat, tror jeg. Og vi har plass til alt vi trenger, I hvert fall alt jeg trenger. Det nemlig I størst grad meg som trener I vår lille familie. Men jeg skal nå vise dere hvordan det ser ut. Skal vi se, jeg må snu her. Jeg har mølla. Under kjappa her. Mølla var ikke så viktig for meg, egentlig. Mest viktig for samboeren min. Viktigste for meg var knebøy-racken. Som her. Så jeg kunne kjøre knebøy, militær press og store baseløft. Som på en måte det jeg liker aller best å trene. Vektsett, selvfølgelig. Og så anbefaler jeg å ha bumper plates. Fordi hvis du ikke har det, så må du enten være blodsterk I mark, eller sykt smal for å kjøre hip thrust uten at du får commander I. Så bumper plates anbefales, pluss nok vekte. Jeg overvurderte meg selv og kjøpte vektsett opp til 200 kilo. Trengte ikke det. Så hvis du skal spare penger på noe, ville jeg kanskje ha valgt det. Men definitivt rack, stang og plata. Så selvfølgelig manualer. Det var nummer to viktigst på lista mi. Først var den, og så dem her. Og så selvfølgelig benken som jeg sitter på. Det å gjøre at jeg kan gjøre altså, det meste av øvelser, rett og slett. Jeg har fra 2, og så opp til 10, og så derifra så går det fra 12,5, og så opp til 20. Det egentlig litt lite. Til ja, hvis jeg skal kjøre roing eller skulderpress, men igjen, det kan jeg bare kjøre der, så det går helt fint. Jeg trenger ikke kjøpe noe større, og som sagt, jeg trener mest og jeg sterkest I familien, så samboeren trenger heller ikke noe større. Når det kommer til mølla, der hadde han litt preferanser da. Den måtte gå minimum opp til, husker ikke om det var 18 eller 20, jeg springer aldri på det. Men veldig fornøyd med mølla. Lager ikke så mye lyd, spreng bra, funker fint. I tillegg anbefales for småbarnsfolk å ha en krok med leker som de aldri får leke med andre enn på trening. For da blir det plutselig kjempeartig å gjøre det. Og du får masse tid til å trene, så anbefaler jeg. Den her sikkert jeg har brukt aller mest av alt I det rommet her. Jeg kjøpte den til den der jordomseilingen min I 2013, hvis noen husker den. Og jeg har vært med siden, så altså 5 år. Ja. Den ikke veldig dyr, du kan ta med overalt, hele en hel evighet. Slynge ja, toppen av lista, den også. Så har jeg noen ruller og step. Og mer leker. Baller veldig greit å ha. Vi har masse mageøvelser. Litt matta. Enda mer forskjellige treningsballer. Her har jeg derimot en ting jeg må fortelle dere. Og for jeg har en wallball der. Den på 7 kilo. Men uansett. Hvis dere har nyoppusset hus og gipsvegger. Ikke kjøp wallball og kjør I veggen. Det kan potensielt ødelegge forholdet. Det kan også berge. Men tipset mitt bare la det være. Hvis du har en wallball, ta med deg ut. Ikke bruk en pipsvegga. Dagens beste tips fra meg. Men videre her da. Så ikke bare en wallball. Det noe medisinballer. 5 og 7,5 kilo. Mer lekeballer. Boksesekken sykt grei å ha. Artig å kjøre intervaller på den. Hanska der, og litt forskjellig mer strikk, som også fin å ha. Ringene tar jeg også oppi der noen gang, for du kan feste i samme feste. Så har jeg 2 matter, det fordi jeg bruker en inn, og så en til litt sånn utematte. Og så har man selvfølgelig sånn her små strikk. Ja,
Jeg har både beautybilder og litt forskjellige andre typer strikk. Jeg kan helt ærlig ikke si at jeg merker noen forskjell på strikkene, om de på en måte dyr eller ikke. Minibands er minibands, føler jeg. Jeg bruker dem, altså jeg tøyer dem for det det verdt. Jeg kjører biceps curls med dem, alt mulig. Det går helt fint, så jeg tenker strikk, trenger ikke å kjøre det dyreste. Strikk er strikk. Bare kjøp deg strikk, og så kan du ja, bruke det for det. Og så har jeg liksom i vinduene da, lagt ting jeg ikke bruker så mye. Hoppetøv, nei, bruker ikke så mye. Cat slides bruker heller ikke så mye. Og stuvann i trappa der, dere kjører kanskje ikke, men der står det sykkelrulle. For jeg tenkte jeg skulle være flink til å sykle også. Det skjedde ikke. Men jeg sykler nok på trening. Jeg har spinning en god del på, på senteret for å jobbe. Så da føler jeg ikke at jeg trenger å sykle noe mer nedi her. Og så skjer det egentlig treningssenter. Nei! Det kan ikke. Jeg har en del kettlebells. De bruker jeg faktisk ganske mye. Jeg har 8, 12, 16 og 18 kilo. Og de synes jeg genial. Det å, i tillegg til slinge, sikkert en av de tingene som jeg har brukt mest. Og som jeg kanskje anbefaler, hvis du ikke vil ha et fullt treningsrom hjemme, så kanskje det en av de tingene som jeg ville ha anbefalt. Hvis du kjøper slinge, noe strikk og kettlebell, så kan du gjøre masse form for treninger. Uten at du nødvendigvis må ha så mye, eller like mye utstyr som det er her da. Men for min del så ja, hadde jeg lyst på det her. Og det var liksom, jeg trumfet det gjennom for å bli med og flytte hit. Jeg ville egentlig ikke flytte fra midtbyen i Trondheim der vi bodde. Så for jeg skal bli med opp hit så lærne krav om treningsrom, og det fikk jeg. Så det er jeg strålende fornøyd med. Viktig å være hard i forhandlinga. Og det synes jeg dere skal være. Hvis dere har lyst på treningsrom, bare kom med sånne krav. Og så forresten, det er mange som har spurt om det også, så det kan jeg ta med. Nei, så det har vært herre. Sånn ja. Speilene har jeg bare kjøpt på IKEA. De kostet 80 kroner stykker eller noe. Det er 4 stykker her, og så er det 3 der. Og gulv på treningssenter er egentlig bikkedyrt, fant vi ut når vi skulle legge det. Det er fra jula. Det er egentlig bare sånne ja, puslespillbiter som vi har lagt direkte opp på et eller annet. Jeg vet ikke hva det her er. Det er noe gulvet som under. Ikke det vakreste som dere ser. Men det funker helt fint. Greit for både lyddemping og for å slippe ting på. Og ja, om det under blir ødelagt litt, det kan jeg ikke egentlig svare på, for jeg har ikke sjekket. Bryr meg heller ikke så mye. Den gangen vi skal legge annet gulv ned her, så blir det ikke det samme som ligger under her uansett. Men speil og gulv tenkte jeg kunne være greit å få med, for det, ja, jeg kikket på speilveggen, husker jeg, men det var jo dødsdyrt. Og det trenger ikke bli dyrere enn det egentlig er. Jeg tror sånn totalt sett, alt nedi her, koster kanskje rundt 100 000 totalt, og det er mye peng. Man trenger absolutt ikke å bruke så mye penger. Som sagt, du kommer langt med slinge, kettlebells og noe strikk, det får du for et par tusen. Så opp til deg selv hvor mye du vil legge i det. For meg så har dette gjort livet mitt mye bedre. Eller å si det. Ja, jeg sier det. Det har gjort livet mye bedre. Skje linsa, ikke i skjermen. Nei, sånn. Jeg kan gå ned her og trene etter Ulrik har lagt seg. Jeg kan gå ned her og trene om morgenen hvis jeg er skjenvakt, sånn som i dag. Det er liksom, jeg slipper å gå ut av huset, jeg kan bare dusje etterpå. Ja, altså det er verdt det. Det er genialt. Så da har dere fått en liten tour av mitt treningsrom. Håper at det ga litt innspo til å lage deres eget, hvis dere har lyst til det. Og ellers får dere en super dag videre. Det skal jeg ha.